Vi har et klimaavtrykk både som enkeltpersoner og selskaper. Og som enkeltpersoner så kan vi gjøre mye for å redusere klimaavtrykket. Men det monner langt mer når store aktører tar sitt ansvar. Derfor så må vi samarbeide. Vi har et prosjekt gående I Nortura. Jeg kaller det en liten revolusjon rundt det grønne skiftet. Og her skal vi redusere både matsvinn, vi skal ha mer klimavennlige fabrikker, og vi skal utnytte ressursene våre bedre. Når det gjelder emballasje, så har vi nå jobbet systematisk for å få mer resirkulerbart emballasje og mindre oljebasert plast. Vi har redusert filmtykkelse på mye av emballasjen. Vi har redusert pakningsstørrelser. Vi har nå 100% resirkulerbar eggemballasje. Vi har kuttet ut klor I emballasjen våres. Jeg opptatt av at jeg personlig driver med kildesortering, jeg kjører elbil, jeg bevisst på mine innkjøp. Og det gjør at jeg sover godt om natten, for jeg nødt til å bruke all energien min på kloke avgjørelser på dagen.